Det her hadde vært drømmen. Det er halvt tatt over meg. Fett. Du kjører hele, tenker du? Nei, jeg husker jo ikke det. Jeg har ikke... smerteterskel til å klare noe sånt. Nei, det må jo være jævla vondt, faktisk. Jep. Dropping into the area. Watch the skies. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. All right. No, I do. All right. Ja, får kjøpe meg litt ro jeg også, da. Med en slurk øl. Ja, Lars, du er det. Det er notert. Det ser ut som en damm-sirkel for meg. Gjør vel det? Det kan jo være nesten hva som helst. Nei, jeg tror det bare kan være damm-sirkel. Hver gang det trykker så går det litt sånn. Det er en skavenger nede i lillebyen her, så det kan jo komme folk. Ja, det er noen som går ned hit, ja. Det er med at noen går på mitt app. Det er en som går... Det var i hvert fall en til vår dag, så da regner jeg med at vi får en. Ja, lightinga igjen. Han flyr til, han skal til... Ja, han går til dammen. Dammen. Lander på hovedhuset. Pass på at ikke han kukken kommer opp igjen da. Han fighter der nede da. Han tok most wanted og stakk av hele folk. Det gjorde han. Det skytes jo fryktelig da. Åh, kom igjen da, slutt og kødd. Natten kommer ned. Nei, det kommer folk... De blir skutt på fra der oppe. Der er det en kukk. Ja. Ja. Vet om det er. Det andre er en fyr oppe på tappet, toppen. Det er ingen på bakken, eller? De er bare der oppe, liksom. Ja, det andre er en på toppen, og så var det folk på... Det er folk nedenfor oss også i denne lille byen. Her er det folk. Er vi ferdige luta her? Tviler, jeg fant nettopp sted.
fem kanskje. Downa inn på toppen. Det var han jeg downa, tenker jeg. Nei, det var ikke med han jeg ville ha. Det var to stykker. Da hoppa vi ned mot... Der er helikopter. Vi løper opp til politistasjonen, jeg begynner å lute her. Skal vi bare ta det siste her? Jeg har armor box hvis dere trenger. Ja, jeg kan ta det her oppe. Kan vi ta det her oppe hvis det er greit? Jeg kommer. Vi kan det, Halvor. Takker, min venn. Vi kan kjøpe loadout snart også. 7-2. 9-7. Og gi meg 3 sekunder, så har vi loadout. Hvor mange er 200 spennende? 300. Egne ligger i gata hvert her. Ganske bra den LMG'en jeg plukket der, faktisk. Der har vi den. Er det den med 30 kuler, eller? 50. Det hadde vært gøy å ta, rulle opp på toppen og drepe de dustene som er. Ja, faktisk. Det kan vi jo gjøre. Har vi lov det? Nei, vi har faen ikke fått spenn. Jo. Ja, sweet. Jeg er ikke en dritt. Da tar jeg armor med boksen her, jeg. Jeg tror faktisk jeg tar litt av ghost, jeg. Ok, sånn. Opp og drepe. Opp og drepe. Har vi drept med den da? Fyrte han kule. Du downer en fyr? Jeg downer en fyr. Jeg og du, Helvar. Jeg og du. Jo og ja. Jeg har null i damage. Runden her skal jeg ha. 7 kills. Jeg setter meg ikke sånn georigel small. Jeg går for 3. Hva er det som ligger? Hva er det som kasser det som ligger der nede? Armor? Hvem teamer du da? Jeg kan ikke ha armor! Det burde hente han. Men det ligger en plate ved siden av den boksen som nå antagelig skal. Ja, nå tror jeg han sprang og fedde jo. Jeg la igjen en. Hørte du sånn. Nå er de nede på vår dam. De kommer og rape meg. Ikke må analtraktere deg. Fyll meg gjerne. Kjøper folk rett der nede også. Kommer noen i byen i hvert fall, så jeg. Fun fact, vet du hva dammen heter? Gåra dam. Riktig. Vet du hva military base heter? Folk midt på broa. Nei, det vet jeg ikke. Arklov, vet du hva Corrin heter? Karst River Quarry. Skal ikke heller drepe de midt på broa, da? Kan vi godt, så må vi få med resten her, da. Han hoppa ned. Hoppa ned her ned en plass. Det er 2 stykker rundt broa. Det er sykker her ned. Mathias, er det HDR du bruker? Helikopter her. Du tålte så insane rekyl. Rekyl? Ja, det tror jeg nok, for jeg har null recoil-kontroll. Ja. Han hoppa ut. Okay. Ja, helikopteret går i dundas, tror jeg. Men, da må vi samarbeide. Vi må drepe han på... Det er full skad som krysser åpent nede på blå, altså. Ja, men vi har en fyr her. Han er inne i brannstasjonen. Ja, da er vi ved siden av deg. Kom på brua. Downa. Han ligger inne i parkeringsplassen. Bra, takk. Det er en til på brua. Ja. Inni den der bakskiltet. Cracka han. Mathias, kan du se på skjermen min 3 sekunder? Bak lastebil.
Det er jo noen Semtex. Det er en mine. Ikke gå opp, og, ikke gå opp trappa. I stigen der er det mine. Er det flere her oppe nå, eller? Det vet jeg ikke, men helt i toppen av stigen er det en mine som ikke klapper. Ja. Ok, da, da er Leirstein i gang. Bank i bordet. Hva den mina på toppen var. Nå kommer kompisen tilbake, tror jeg. Ja, han er helikopteret. Skal skyte med helikopter, ass. Ja, det dritt vanskelig. Roa da, var det folk der, sa dere? Ja, drept begge to. Ikke nå lenger. Ikke vi, jeg da. Vi har drept begge to. Legger en død der, og en død der. Live vehicle here. Nei, jeg kittet en Semtex på lasteplan som tok han. Ikke gått der, Mathia. Å, der ja, ok. Nei, det var tårnet du snakket om, var det ikke? Ja, ja, ja. Helt i toppen. Nei, da, jeg faen. Har ikke noe der å gjøre uansett. Det her kan... Oi! Noen sniper etter oss. Kan det ha vært fra helikopter, eller så er det fra tårnet? Tårnet... De lander på tårnet der nå. Ja, men det var ikke han som startet. Men jeg blir skutt fra et eller annet C-retning... Fracka han på tårnet. Det noen som skyter fra oransje. Da han borte. Oransje? Ja, det er der, ja. Hvor nøyaktig, vet jeg ikke. Det gjør ikke en dritt, vet du. Jeg har lagt ressursen. We're in the safe zone. Ja, nei, Lander en til på tårnet. To stykker på tårnet nå. De er fine, faktisk. Ja. Dauna. Digg, ass. Den killen burde du vel få. Ja, jeg skulle tro det. Mathias? Det er som matlag. Ja. Du pratet om noen på oransje. Hvor var det en? Der er det sniper på lilla. Nei, jeg kan ikke marke den engang. Får vi faen ikke marke den, eller så? Ja, hopp han ned. Han er i midten på tårnet nå. Åh, på blå. Så det er jo det bruker å marke. Nå lander de for å plukke opp vennen sin. Ingen har lukket, eller? Over blå, Lars. Ok, ok. Notert. Jeg skulle gjerne hatt litt loadout og sniperkuler, ass. Ja, samme. Jeg har ikke mer sniperkuler enn jeg nå. Men skal vi prøve oss ned og sende oss opp igjen hit, eller? Ja, vi vil ta den loadout. 80 til 98. Ja, loadout er veldig kjøpt også. Det er enda et jævla helikopter. Ja da, det er sniperet til venstre på hans sted, ass. Men jeg skal se om jeg finner noen munition box eller ammo. Det hadde vært helt sexy. Nei, faen, jeg tar ikke, for da mister jeg... Men hvor vi går nå, det er jo... Den kan gå opp igjen. Ja. Skal vi gjøre det, eller? Eller kanskje vi skal vente på cirka. Oi, nå er lasten, nå var de der hvor vi var. Oi, ja. Ja, men da burde vi ikke... Zipliner opp, da. Burde vi treffere. De kjører videre. Ja, men det zipline-greien tar så lang tid når man skal pushe. Men de stikker. Nei, men de er jo på vei ned skråningen, de. Det er uten tvil det raskeste vi kan gjøre, jeg spør. Ja, det er det jo nå. Men hvis de vet vi kommer, så er det litt sånn køkka måte. Hvordan skal de vite det? Nei, nei, de, jeg sier ikke at de vet det, men ofte i går så gjorde de jo det. Tipper de går for loadouten der, ja. Kanskje de gjør det? Ja, ja, det gjør de, fordi lastebilene, så er det jo.
Skal se om jeg kan snipe ned på de. Det fanns en munitionsbox her oppe, på en vi drepte. Ah, nice. Skal se om jeg kan hjelpe deg, Lars. De tok recon, de, i... De er der. Jeg ser dem. Hvor ser dem? Kommer en til her. Så var det en som løp lenger ned, bare så dere vet det. Jeg ble downa. De er på... Ta det. Kom bort til meg etterpå, så kan dere få... Ja. Han ene sniperen der var god, altså, bare så dere vet det. Hyggelig. Hardcourt nå da, i tilfelle de prøver å ta han. Eliminert han, ja. Han hadde self. Hvor var det ammo, sa du, Lars? Jeg har den, jeg har den. Ja, nei, jeg trenger. Jeg kommer opp trappa nå, måtte jeg få si. Nei, jeg trenger snart. Ja. Det var to på blå, om de fortsatt er der, vet jeg ikke. Jo, jeg er nede i huset. Løper opp mot... Lars. Her løper han. Her skal du poppe munition. Herregud, vi kan jo være her som blir slutten på høyden der. Ja, munition igjen. Vi stod alle sånne på den. Kanskje dere burde ta liksom damm og husa og kan. Så har vi muligheten å passe både brua og diverse. Lastebilen er på farta igjen. Det er litt forskjellig. Vi må se den her nede. Se om de ikke kommer igjennom da. Jeg kan ikke gå for langt ned. Kommer jeg kanskje opp igjen? Jeg tror ikke du kan gå noe opp ned i det hele tatt. Ja, kanskje det er fikk opp. Jeg tror... Så går det. Det var ikke fint. Faen, jeg hadde den ut. Ja, der er den der. Kontakt! Raffin. Berta. Kala. Kontakt! Nei, jeg kommer så faen ut. Fy faen, ass! Jeg traff han masse, liksom. Ja, han burde dø, så kan han ha satt. Sånn er en annen. Ja, de har kjøpt ut noen, da. Kameraten hans. Han må gå opp stigen. Der er han. Nå må vi ikke glemme tunnelen. Eller brua. Er det kjøpekasse opp hos oss? Ja. Og det er jævlig fristende å ta den siste scavengeren. Få penger og få kjøpt ditt shit. Hadde vært deg, litt riske da. Folk ned på vår dam, kom i ATV. Ja, han der er. Ja. Han er brunnen i restauranten da. Da er det i hvert fall to da, nede på dam. Med helikopteret vår. Se neste sirkel. Nei, sisten blir jo her. Kommer det en bil ned ved dem? Ja, se. Det er to i røse nå. Vi prøvde å ta den ridge nå. Ja, jeg synes vi skal det. Kan man gå opp der hvor du er mye her? Ja. Ja, nå så det ut som den bilen kjørte videre opp, så... Det gjør den. Jeg løper omveien rundt først, jeg er det dårlig på å klatre der. Nei, men det er mye enklere nå, Mathias. Det er faktisk det, altså.
Folk på meg, folk på meg. De på taket på brannstasjonen. Der, ja. Gulagen er opp. Jeg så bare en, da. Han hoppet ned. Hoppet ned. Kommer langs fjellet der. Klarer du faen ikke. Han kommer til å komme på fjellet over dere, så dere ikke er forsiktig. Ja, pass på det, Mia. Prøver. Klarer faen ikke oppover det. Nei. Kommer tilbake. Nei, han tok meg. Ja, se for meg. Bare dritt meg. Nei. Hvor er den? I andre etasje på brannstasjon. Han har visjo. Det er nesten sånn at vi må hoppe ned, faktisk. Nei. Jeg har ikke død på han her, ass. Det er en fyr. Det er sjanse for at jeg klarer å ta low. Da hopper han ned. Hvor er den egentlig, ser du? Nå gikk han mot... Nei, han hoppet ned, hvis ikke det flere da. Husk på at det en mine i tårnet. Ja. Åh, helvete! Hvor er den? Nei, det er langt unna. Må det være, tror jeg. Men Mathias, kan du lande på meg? Jeg kommer, Mia. Åh, jeg blir skutt etter jeg også. Jeg ligger trygt nå, i hvert fall. Jeg klarer å sitte meg ikke opp. Nei, men dropp i det da. Nei, dropp i det. Da er det ingen som ser han igjen i fyren. Altså... Nei, jo, jeg ble cracka. De er... hvor helvete er de? Jeg tror kanskje han er der, når jeg tenker meg om. Vent da, jeg kommer til dere. Ja, du må... Nei, jeg har self-revive. Faen, hvorfor lukter jeg ikke den? Mia bare vil ligge når jeg kommer. Ja, bra, Alvor. For nå begynner du å skorte med tida. Nei, han er i gulhuset. Andre etasje. Scope meg. Pass på jippen som kommer. Hoppa ut av jippen, Lars. Takk. Kommer du her... Å, fitta! Jeg er så jævlig dum, ass. 30 meter mot lilla. Hvor mange har du? Jeg er downa. Jeg er litt nert på koms. Ingen av dere som gidder å hoppe ned og ta. Ja, da ligger jeg bak her. Han er i andre etasje. Dere må egentlig bare pushe det gule huset. Hvor var det jeg døde? Han er i andre etasje enda, ja. Faen hvor god han er, da. Takk. Jeg er tom for plates. Det er alle. Ja. Nå må vi passe på tunnelåpningen nå. Er han i andre etasje på gulhuset? Ja, han er det. Ja. Se. Cracka. Downa, teamwipe! De kommer seg opp nå. Opp til Lars. Og det er folk her også på brua. I den der lille dingsen. Ja, jeg tror jeg vurderer å ta den lange veien rundt bak, ja. Og drite i det der hoppeopplegget. Han hopper ned, han hopper ned. Hvor er tingene? Der klarte jeg det. Det er loadout, Mathias. Her hvor jeg er nå, hvis du... Prøv å komme meg ut, ja. Nå må vi være på pass i... Vi må passe på fra bak, ass. Og brua. Det er liksom bare brua og bak vi trenger å passe på, hvis vi klarer det. Ja, men... Jeg skal ta en titt bak, ja, for det kommer på mye folk, ass. Jeg tar en titt på brua. Hva sier du, Mathias? Jeg klarte å ta loadbaden til noen, så da er jeg ikke veldig. Nå er ikke brua noe å tenke på lenger, for de kan ikke ta zipline opp. Det kommer folk her! Kommer folk her nede! Jeg er på vei, men det er langt. De løper fra gass. Dama igjen i gassen. Drept. Gutter, det eneste stedet vi må passe på... Han løp gjennom tunnelen. Det er bare tunnelen og overfor tunnelen vi trenger å passe på. Ja, det kommer en kukk gjennom tunnelen. Vi kan for så vidt nesten hoppe ned og drepe han bak. Nei, det... ikke kom ned herfra nå. La han være inn i tunnelen. Ja, det kommer som sagt en fyr gjennom. Alle må opp til oss nå. Nå er vi king of fuck mountain. Ja. Her kommer han. Downa.
Nice. Ja, han har gjemt seg. Jeg tør ikke gå for langt ut. Nei, bare dritt i ham. Han enten svarer han selv, eller så dør han. Kan en av dere komme og være på min side? Ja, jeg kommer. Bare dekk... De kan vel fortsatt, enn så lenge, komme fra zipline, men... Nei, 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 du ser brua er helt dekket av gass. Jeg tror ikke det. Ja, da skjønner jeg ikke hvor de 12 andre... Der kommer de, der kommer de! Faen! Jeg tar det. Bare kom innover mot meg. Takk. Han er sniper i tunnelen. Ja, men da, vi gidder ikke gjøre noe aggressivt mot dem. Hvor langt? Han var ganske nærme utgangen, men som sagt, okay. Han kan jo ikke, det er ikke noe problem dette her egentlig, altså. Vi kan fremdeles karre oss ned, de må ut av tunnelen. Gutter, det er to lag igjen. Det er 7 fi. De er nødt til å gå ut av tunnelen for å komme seg ut av dette. Vi må dekke hver innvær. Nei, de kan ikke ut på andre siden. Jo da. De må ut her, de. Den er dekket. Det var, det smalt her oppe nå. 16 meter, de er under oss, tror jeg. De må ut av tunnelen på vår side. Ja, folk her nede, de er egentlig dødsdømt dem, altså. Ja, bare la dem ligge. Nei, men vent litt nå, for at hvis den flytter seg nå. Den der... De er rett i tunnelen. De er rett under oss. De må ut. Jeg downa, men jeg har sendt cluster på dem. Jeg er trygg. Jeg prøver. Jeg kommer. Jeg tar den. Ok. Jeg har drept en min. Der, downa to. Der kommer de! Downa! Hjelp oss på skyld her. De er alle her. Åh, jeg downa. Fuck da. Jeg downa igjen. Kom igjen. Åh, det der er for... Drept. Det er noen her nede, skjønner du. Ett lag med fire. Ja, helt der nede. Jeg ser dem. De kommer seg ikke opp dit. Lama igjen. Herlig. Oi, jeg er tom for skudd, det. Fuck. Åh, det er rask, ass. Ja, jeg er nesten. Dana, team wipe. Ja! Dana! Jævlig bra. Det der er helt bra. Men den er viktig hvis vi hadde tatt den der. Ja, det hadde vært irriterende, ass. Åh, så jævlig digg. Bra. Jævlig bra spilt, gutta. Da klarte vi det vi ikke klarte sist. Turbo, eller? Åh, jeg skal kose meg med den her, ass. Ja, det er turbo.